Hvor god er egentlig en eliteseriekeeper? I dag skal jeg og Adrian fra Bø Studio skyte 100 skudd. På mannen med 4 ligatitler, 3 cupgull og ikke minst 11 A-landskamper, André Hansen. Velkommen! Jo, takk, takk. Hvor nervøs er du for skuddene fra en avdanket fra Larvik-spiller? Jeg er ikke så veldig nervøs for dere to. Jeg er mer nervøs for at jeg står på beina etter at vi er ferdig. I dag er jeg meget spent. Først og fremst på André Hansen, naturligvis, men også på høyre slegget her, som egentlig ikke er en slegge i det hele tatt, men vi får se. Til Adrian, jeg har litt forventninger, altså. Han har noen sylfrekke Copa Mundial, men jeg tror han skårer færre enn meg, det er jeg ganske trygg på. Mine forventninger i dag, 100 skudd, det blir tungt. Og så er jeg veldig spent da, på kvaliteten på han som skal skyte. Men gjør som alltid når jeg går på fotballbanen. Da. Går for rent bur. Forventningene mine er jo bare å score all verdens med mål. Jeg er jo kanskje en av Norges beste dødballtakere. Så dette blir gøy da. Mitt mål i dag er å score på hvert tiende skudd. Så personlig tror jeg at jeg lander på 5. Og jeg tror Adrian ender på 3 skåringer. Nei, 2 skåringer på Adrian. 2 på Adrian. Jeg har aldri sett han fyre av et skudd som jeg har tenkt er bra. Så blir det spent da. Tipper han ender opp med å slite litt i dag. Nei, skal vi si at de får 20% da. 20 mål da. Jeg tipper jeg ender på 8, og Kasper kanskje får 1 eller 2 da, hvis han har litt flaks. Jeg er oppriktig litt nervøs for å stå ansikt til ansikt med André Hansen. Jeg skal ikke juge. Han mener jeg er blant fotball-Norges skummeleste fotballspiller. Jeg er ikke så veldig redd for å møte Hansen. Jeg tror han bør være redd for meg, hvis det er noe. Ja, så det er jo retrostil på begge to da. Så. Skoen er jo fra 2010, sier jeg, og han ene er fra 1982, så det er jo... Og med han med de svarte kopene da, det er, jeg er bekymret for om han kommer frem til mål da, for det der er det ikke noe sting i det hele tatt, så det blir spennende. Første skudd da, vi bare ruller den fram, lapper til, kliner den i rett i korset. Jeg er jævlig spent, altså. Er du det? Ja. Hansen litt nervøs. Ok. Det er der vi ligger. Ja, det er ikke så gæren. Jeg tror jeg må prøve meg på strak riste. Oi, oi, oi. Hva skjer? Det er en ting du får med kopa. Det er følelse. Da sitter den! Nei, det er ikke det. Det er fryktelig dårlig nå. Nivået er fryktelig dårlig. Er du sliten, Hansen? Nei, ikke foreløpig. Faen, da. Oi! Nå begynner Hansen å bli nervøs. For en goal! 2-10 er godkjent. Det er 20% foreløpig. Ja, vi er i rute. Før vi går videre i dagens video, så vil jeg bare kjapt introdusere dagens sponsor av denne videoen, som er Footmob. En helt genial fotballapp som gir deg statistikk over alle de største ligaene i verden, blant annet expected goals, expected assists, og så videre. Til denne videoen spesifikt, så var det verdens enkleste jobb å gjøre research, for da finner man ut alt man trenger om André Hansen i denne appen. Alt fra hvor mange straffespark han reddet i fjor, hvor mange kamper han spilte, og generelt alle statistikk egentlig fra kampen hans. En helt fantastisk app som jeg virkelig anbefaler alle dere å sjekke ut. Nå, tilbake til videoen. Vent da, jeg føler meg litt heit. Jeg skal prøve meg med venstre. Oh, det er bra redning. Den er god, den. Det er god redning, da. Oi, oi, oi! Her har jeg scoret med venstre på Hansen. Dette er skudd nummer 14. 3 av 16. Ut! Du liker å gå for vinkeren, da. Du skal ha det, det liker jeg. Det er alt eller ingenting for meg. Hvor høy er du, André? 1,89. 1,89, far, svær mann, vet du. Det er god redning! Kjapt spørsmål mens vi samler baller. Jeg personlig synes at keeper virker som den kjedeligste posisjonen på banen. Hvorfor ble du keeper, og hva er det du synes er gøy med det? Jeg synes det var gøy å slenge seg da, når jeg var 5 år da. Så idiot da, rett og slett. Det var idiot. Sånn, i hvert fall når du blir eldre da, og blir litt visere, så er det noe med det ansvaret du har når du går ut bakerst da. Du vet liksom at selv om du utgangspunkt ikke går ut på en bane for å vinne en kamp, så vet du veldig godt at du er kapabel til å tape en kamp på å gå inn bak der da. Så, men det er på en måte å leve litt, du lever litt på grensa. Du vet liksom at hver eneste involvering du er, eller jeg er inne i da, kan være kampavgjørende. Ja, du trives med det presset? Ja, det trives med, og så blir det sånn, du går ikke å tenke på det til vanlig når du holder på en stund. Men både den jobben synes jeg er veldig sånn, altså det er tilfredsstillende å kunne gå av en kamp da, og vite at man på en måte har gjort fra A til Å med solid håndtag da. Ikke sant. Men det er ikke så kødd med André Hansen, det tror jeg vi kan slå fast. Jeg er ikke så veldig redd for å møte Hansen, jeg tror han bør være redd for meg. Skal vi kline til med noen volley nå, eller? Ja, volley er spennende. Det er verre for meg med de føtta deres, så leser de, det skal jeg bli.
Ja, det liker jeg. Det liker jeg. Det er godt. Fy faen, det er det jævligste jeg har gjort på fotballbanen noen gang. Bøste du! Oi! Faen, ass! Åh! Klar? Å, faen, det går ikke bra for deg. Kom an. Oh! Oi, oi, oi. Faen, jeg sleider! Åh! Heisan! Oh. Ja, denne sitter forresten. Nå er det ordentlig. Nå er det ordentlig. Ja, ja. Han har kødda frem til nå, skjønner jeg. Ja, ok, ok. Og der sitter han! Den her, YouTube, går rett i krysset. Oh! 30! Da har vi brått nede på 10%. 33. Ja. Satan! Oh! Der sitter han! Hold selv! Slutt! Oh! Oi! På tide. Det er nå du skal bli bekymret, altså. Ser du nå? Nå ble jeg nervøs med en gang. Den er god. Altså, den er syk redelig. Den er vi. Tenk om vi ender opp på skade Andre Hansen før seriestart. Nei, det vil jeg ikke jinx engang. Bak i bordet. Off, ja da! Copa Mundial 1982, Frans Beckenbauer. Ja. Ja. Da var vi på 43. Den statistikken vår, den har gått nedover. Andre Hansen har meldt i 20%. Altså at vi skulle treffe på 20 av 100. 20% da. 20 mål da. Det er bare dritig. Er det da vi skal kneppere opp enda et hakk? Ja, jeg er spent. Bow, bow, bow. Vi legger på sånn litt sexy musikk her nå, tenker jeg. Hvis Kasper var argentinsk nå, så hadde jeg kalt han Lionel Sexy. Bare. Ok, stillestående frispark nå, Hansen. Skal jeg late som det er mur, eller? For å gi dere litt sjans, eller? Ja, gjør det, gjør det. Hæ? Gjør det. Ja, ok. Jeg kan avsløre at 50% av alle mine mål i karrieren kom på frispark. Så altså 2 av 4. Ja, greit. Ja. Muren hoppa, muren hoppa, muren hoppa. Husk at vi faker mur, da. Strak rist i keeperne. Hansen ser, han ser aldri at dette skjer. Det er helt vilt med hva du meldte. Du skulle bare hørt hvor han sa han skulle plassere den. Nå er det muligheter. Husk at du må over muren. Den er over, den er over. Adrian, nå kommer sånne Sigma-edits, for nå har Adrian satt på plass Andre Hansen. Fy faen. Nei. Den er under. Nei, den går! Jeg tar ikke den, jeg tar ikke den. Selvfølgelig tar vi den! Det er alle mål vi kan få. Adrian, dette er min YouTube-kanal. Den teller. I løpet av 100 skudd, så kommer alltid keeper-lov. Ja. Jeg prøver å ydmyk, men det er ikke Kasper tvinger meg til å gå. 45-46. Oi! Og da er vi på 6 av 50. Jeg tror det var 5, altså. Ja, 5. Ja, 5. 5 av 50. Og jeg har scoret 1. Som en liten variant halvveis, så skal vi nå kjøre 10 straffer på rappen med Andre Hansen. Adrian, han skal lese quickfire-spørsmål, og så får vi se om Hansen klarer å svare da, mens han skal redde straffer. Hvem var fjorårets beste spiller i Eliteserien? Ja, det var Pellegrino. For eller mot var? Var. Nei, for. Nei, mot. Mot. Hvem vinner Eliteserien i år? Odd. Hvem vinner Robos i år? Sogndal. Hvem vinner Premier League? Liverpool. Hvem vinner Champions League? Real Madrid. Hva er verdien din akkurat nå? 300 000 euro på transfermarkt. Messi eller Ronaldo? Messi. Hvem er verdens beste keeper? Det var jo Andre Hansen da. Hvem blir årets spiller i Odd? En gang til. Hvem blir årets spiller i Odd? Alle sammen. Altså, for en variant, stakkars mann. Frekke svar der også. For var? Imot var, ja. Mot var, ja. Er det det vi hører at under straffesparket så kommer de egentlig svarene fram? Neste variant, Hansen skal kaste til oss. 2-touch avslutning. Hansen var jævlig strengt. Det er ikke lov at ballen ligger død til slutt. Så touchen må være bra. Men dere vet ikke hva dere får, altså. Nei. Helt ordentlig, den. Ja, det er ikke så galt. Er klare, takk. Gutta? Jeg blir krysset. Touch. Pang! Ja, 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 ja! jeg lever på den jeg skåret på starten her. Det var lenge siden. Altså, James Ward-Prowse, ass! Faen, altså! Det er susig. Jeg skårer jo ikke mål nå. Det er bra, det tok meg for å carry. Jeg skårer ikke mål! Jeg suger i fotball, ass. 9. Ballen var nesten det. Nå er det god. Altså, du må feire til fansen, du må gjøre et eller annet, ikke sant? Du har alle målene, Adrian. Ja. Det er jo ikke til å tro. Jeg sa det på forhånd. Chip! Ja, det er leket. Ja, vi tar 10 til. 10 til. Her var jeg god, nemlig. Jeg må faen meg score. Ja, du var god her. Du var god her. Vanskelig å lese når du hadde litt sånn... Det er fordi... Jeg vet ikke hvor jeg skal skyte seg, ikke sant? Nei, jeg ser det, ja. Vanskelig å lese hva en blind mann skriver.
Da er de i gang igjen! Husker du hva jeg sa? Hvor mange jeg skulle score? Vi begynner å nærme oss nå, Kasper. Det er en grunn til at han aldri nådde noe høyere enn tredjedel. Retningsbestemt. Ja da! Å, bra touch! Nei! Det er faktisk ingen tvil om at det er Adrian som bærer laget i det her. Det er en setning jeg aldri trodde jeg skulle si i mitt liv. Det er vel, er det 17. ball som går liksom akkurat der? Kommer da! Det var død, jeg bare sier det. Se hva slags avslutninger er det som går her igjen? Ta volley, og så skyter du på med sprett. Ja. Det er lettere for deg. Ja, greit. Volley med sprett. Ja. Oi, oi, oi! Er det kandidat til dagens dårligste, eller? Fy faen, hva er det som skjer? Kasper skulle ikke invitert meg, for nå ser han ordentlig dårlig. Og det er litt, jeg synes litt synd på. Dette kom jeg så dårlig ut av. Synes litt synd på han. Strekk ut rista nå. Ja da. Åh, oh, jeg kom bak over. Oi, oi, oi. Det er ikke til å tro. 77. Har du avtalt meg på forhånd, eller? Jeg klarer ikke å ta det seriøst med de skoene, vet du. Sidevolley. Gjør han på legge sin sist. Og så får du den! Der, ja. Han på tide, han på tide. Akkurat ord for mye det der betydde, ass. Nå struper vi da. Hva skal du ha nå, her? Er dere i bokseren her? Nei, det blir et av 18 pluss. Det er ikke lyst til det skal bli. 20 skudd igjen. 11 ja. Mål. Åh! Nå kommer Copan. Han skal i venstre kryss. Neida! Neida! Oi, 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 oi! Han bytte i hjørnet. Kenneth Dokken, ser han. Han har signert en kontrakt her. Så er det han der. Jeg klarer ikke å egentlig få tak på han. Skudd 86. Skudd 87. Yes! Jævlig dykk, altså! Dette her betyr litt for mye. Da kjører to-touchene til slutt her, André. At du kaster eller sparker ut. Ja. Med litt vanskelighet. Så kan du liksom ha en påvirkning på hvor bra avslutningen er da. Har dere trua nå? Alle? Har dere trua? Fy faen! Det er gutta da. Dere har det! Da kjører vi! Ut! Åh! Få til på kassa, Hansen! En til. 94. Ja, han må ta på låra. Åh! Åh, fuck! Åh, dårlig touch! Min siste. Ja, hva har du lyst på? Jeg klarer alt, så det går bra. Oi, oi! Ja da. Ja, pol. Pol på 100, det er deilig da. Men jeg vil notere hvor seriøst André Hansen tok dette her. Den tellingen underveis er noe av det bedre jeg har sett. Jeg er meget skuffet over egen innsats. Altså, sjokkerende dårlig. Jeg er også skuffet over Kaspers innsats. Ja. Da er vi ferdig med 100 skudd på André Hansen. Det ble 14 av 100. Hansen, hvordan var dette i forhold til opplandingen til Elitserien? Nei, jeg trenger jo 2 måneder restitusjon nå da. Og hvilken plass ender Odd på? Vi ender på en kruttsterk femteplass, hvor vi da klatrer videre i 2025 da. Dere hørte det her først. Husk å like videoen, abonner på kanalen. Takk for at dere så på, folkens. Og så prater vi senere.